De gikk livsveien samtidig og langs bygdeveien sammen. Selv om begge var nysgjerrige på hva som kunne vente bak neste sving, og lurte på hva som skjulte seg bak nærmeste blåne, så likte Dagfinn Grønhose og Vidar Sandbekk seg best i tryggheten bak sin egen grind. Begge var melankolikere, men også romantikere, og de var livskunstnere, og det hjalp når det butta imot i livet. Begge var yngst i store søskenflokker. Begge hadde et minimum av formell utdanning. Begge var ganske så sjølærte i det meste. Begge ble født relativt gamle til sinns, men samtidig beholdt de barnet i seg livet ut. Begge hadde talent, drømmer og ambisjoner, og begge nådde sine mål. Dagfinn Grønhose ble en av Norges mestselgende forfattere, også hyllet som banebryter og foregangsmann innen journalistikk i flere medier. Multikunstneren Sandbekk blir stående, både som låtskriver, som det heter i dag, som visekunstner, artist og forfatter. Også treskjæreren spilte i første divisjon. Begge har kongens gull øverst på lange lister over tildelt heder og ære. Gode venner var de også gjennom lange liv, etter å ha møtt hverandre første gang på Dagfinns hjemsted i Sør-Trysil på 30-tallet, dit Vidar kom som handelsreisende i Målsøm. Det er uklart om det ble noe dresssalg den dagen, men etter at veiene deres hadde møttes og krysset hverandre, så holdt de kontakten og delte både sorg og glede gjennom livet. Den 2 år yngre Grønhose fikk også spille en rolle som døråpner og veileder da Sandbekk fikk sine første verselinjer på trykk i Østlendingen og i Magasinet for alle. Der var Dagfinn allerede lommekjent. Hans blindveier og bomveier i livet var færre enn Vidars. Men så var det også utgangspunktet for livene deres svært forskjellige, nesten dramatisk ulike. Dagfinns barndom og oppvekst fant sted i materielt gode kår. Gården Grønhose var ingen liten gård etter Trysil-målestokk, selv om den hadde vært større før. Tryggheten rådet, selv om farens periodedrikking kunne knuge familien. Dagfinn knyttet seg sterkere til moren, og viste seg senere som en mann som i det som var mannens tid forsto og berømmet kvinner bedre enn de fleste, og som verdsatte kvinnetanker og kvinnesysler høyere enn mange. Det var ingen tilfeldighet at boka om Anna Jødemarka ble skrevet av Dagfinn Grønhose. Og heller ikke at mange av de andre bøkene hans har sterke kvinner i både hoved- og biroller. Vi skal huske at i den tida da disse bøkene ble til, fra 70 år siden og framover, så var mange kvinner fortsatt rubrisert som hjemmeværende i offisielle dokumenter. De kondisjonerte kunne smykke seg med ektemannens yrkestittel som fru stasjonsmester ditt og fru banksjef datt. Dagfinns kvinner var jevnbyrdige. De var stolte, sterke, uansett hvor mye de var blitt tråkka på. Vidar Sandbekk kom fra husmannsett, og han ble født inn i et liv som ble levd på skogeiernes og fattigforstandernes nåde. Klasseforskjellen i Åmot var betydelig, forskjellen på fattig og rik enorm. Etter oppgangstidene etter første verdenskrig slo den store depresjonen brutalt inn. Det gjorde ikke saken enklere at faren, Emil, var glødende kommunist og dermed oppvigler i samfunnsautoritetenes øyne. Han hadde derfor store problemer med å få seg arbeid i skogen og måtte ty til alskens som sopelimlaging og iblant krypskyting. Lensmann banka på døra, det ble soning i Hamar kretsfengsel. Fattigdommen og farens ubøyelige stahet i klassekampen, den satte seg i familien og i ekteskapet. Vidars helse var svak. Elendige boforhold og dårlig kosthold kan også si noe. Han var født sykelig med kronisk bronkitt. Liten og tynn, slapp og svak. Påsånn ble født mens spanskesjuken herja Norge. En pusling på vei mot framtida, skriver Torbjørn Bakken i sin Sandbekk-biografi. Han kunne nok ha lagt til usikker også om den framtida.
veldig mange odds var imot. Mens Dagfinn med 7 eldre søsken, 6 brødre og ei søster vokste opp med grandtante Martes rike fortellertradisjon og moren Mindes veiledning inn i bøkenes verden. Han var prest som døpte dokker, lekte konglefjøs med bestevenninden Jenna og lærte huslige sysler av mora og tjenestejentene. På åkeren og i skogen på Grønnose var det nemlig karfolk nok. Også Vidar var mye inndørs i barndommen, men av helt andre grunner. Puslingen strir fortsatt med helsa. Hans rolle i tilværelsen og leken blir observatørens framfor deltakerens. Han er tenkeren, og noen av tankene fant etter hvert veien ned på papiret i versets form. Da han som 8-åring ble forelsket for aller første gang, var det likevel i fela til en av brødrene. Det var en kjærlighet som varte lenge, og som kanskje hun har snytt oss for både pengegaloppen, regnvågebrua, Dakota-kallet og menuett i mai. Og mye annet, dersom Vidar Sandbeck hadde opplevd at drømmen hans om å bli konsertmusiker var blitt til virkelighet. Begge var skoleflinke. Dagfinn kanskje flinkest. Han hadde det beste utgangspunktet. Avgangsvitnemålet fra Lutnes folkeskole, datert 24. juni 1935, har 10 særdeles godt, og 1 meget godt. Den var i tegning. 2 år tidligere var Vidar blitt uteksaminert fra Vestre Åbu folkeskole, med særdeles godt i historie, og ellers meget godt i alle fag. Han var fritatt fra kristendomsfaget. Faren hadde meldt hele familien ut av statskirka. Vidar gikk dessuten 2 år i 7. klasse. Det var en ordning som ble innført fordi det var ikke arbeid å få i skogen. For man skulle jo etter konfirmasjon, han ble jo ikke konfirmert. Men etter at da skoletida var over, så var det jo rett ut i arbeidslivet. Og det var ikke noe arbeid å få i skogen. Ikke for en liten pusling på 1,52 og med en snill vekt på 39 kilo. Til skogs bar det noe likevel etter hvert. Men med både musikerdrømmen og fela i sekken. Med folkeskolen var det altså slutt på formell utdanning for dem begge. For Vidar var en videre skolegang ikke engang en tanke, så uoppnåelig var det med familiens økonomi. På Grønnose var det god råd, men faren var innbitt, nærmest besatt av trua på at boklig lærdom ikke bare var noe helt unødvendig. Den kunne også slå seg på sjela og føre til besettelse og galskap. Derfor ble Dagfinn nektet realskole innbygda. Og etter konfirmasjonen fikk han jobb som visegutt og deretter som handelsbetjent på kjøpmanns Grindes landhandel i Plassen. Både Dagfinn og Vidar prøvde seg tidlig på verseføtter. Dikt av Vidar ble lest opp ved skoleavslutningen og behørig kommentert og rost av læreren. Også Dagfinn bedrev lyrikk allerede i skolealder, og også prosafortellinger med overraskende modne beskrivelser og skildringer. Skal de tidlige lyriske forsøk av dems måles opp mot hverandre, vil jeg likevel gå for unge Sandbeck. Selv om åpenbart mye er lånte fjær, framstår de med noe større ekthet og originalitet, mens Grønnose er mer tynget av tradisjon, i en lett gammelmodig og oppstylt av stil. Og Sandbecks så karakteristiske, lekne, nær burleske stil, den er ikke sluppet løs, men den presser på som kyllingen i egget, og snart skal det klekkes. Denne tidsramma her er for trang for noen omstendelig gjennomgang av 2 karrierer, 2 livsverk. Jeg nøyer meg med å nevne at 16-årige Grønnose hadde sine første dikt på trykk i Østlendingen 23. juni 1936, med midtsommernatt, naturlig nok. Det var jo sankthans. 2 år senere ble han avisens fast ansatte korrespondent i Trysil, med eget kontor i innbygda. Og fra 1941 journalist på Flisa, på Tynset og i Elverum. Og det var her han tidlig på 50-tallet skulle ta mål av Vidar Sandbeck. Ikke liv og skrittlengde og livvidde, men hans verselinjer. Vidar hadde måttet tåle mye motgang og mange tilbakeslag i livet.
og i ulike karrierer. Han sto tidlig fram som en habil konsertfiolinist, og senere også som dansemusiker med egen trio, uten at det skaffet ham noe levebrød. Og fela, den ble solgt til vennen Sigbjørn Bernhoft Osa. Nå overtok Vidar gitaren. Han hadde vært handelsbetjent, anleggsarbeider og snekker, hadde gifta seg, fått barn og bygd hus. Nå gikk han med planer om å bli landhandler, men ble overtalt om å gå tilbake til jobben som salgsagent for konfeksjonsfabrikken Storkofa. Men verselinjene, de hopa seg opp. Noen få fant også veien til aviser og blader. Mens Dagfinn var strateg, og med flid hadde bygd opp arkiv og et betydelig kontaktnett for salg av stoff utenfor Østlendingen, så var Vidar Sandbeck en langt mer urolig og ikke minst utålmodig sjel. Han hadde så uendelig mye å ta igjen, og når han øyna en åpning, så presset han på. Dagfinn fortalte en gang om da Vidar kom til ham i avisen med teksten til Gubben hoppe tresteg. Den hadde Vidar skrevet på motorvogna på veien fra Åsta til Elverum. Dagfinn slo klokt fram på om at den burde vennen jobbe litt grundigere med. I 1952 ble Dagfinn Grønhosets første bok Vandring i villmark med stoff fra Femundsmarka utgitt, med gode anmeldelser og etter hvert pent salg. Det samme var ikke tilfellet da Vidar Sandbeck 2 år senere slapp gjennom nåløyet endelig med den 27 sider tynne diktsamlinga eller viseboka uten noter i døragløtten. Det er en tidlig versjon av Når livet danser er med. 2 4-linjers vers. Det er synd på hender som bærer satt og stø av veggen hør lørdagsnatt. Det er synd på alle som sitter og gret når livet danser og fela let. Forlaget gjorde Sandbeck en stygg bjørnetjeneste ved å lansere den som en slags mellomting mellom Alf Prøysen og Einar Skjæråsen. Det virker utfordrende, nesten provoserende på mange, skrev Torbjørn Bakken. Rett og slett for mye Møllers tran. Hva slags jypling var det som yppet seg her? Også bygdedyret tok en skikkelig bit av Sandbeck da gjennombruddet var et faktum, og han tok det siste lange skrittet sitt på klassereisen. Vidar hadde alltid vært nøye med utseendet og påkledningen sin, så langt økonomien gjorde den i stand til det. Han hadde også byttet ut en K med en C i etternavnet. Nå var han så polert og velkledd at det ble snøfte om nærkart og det som verre var. Hva var det fattiggutten trodde at han var blitt? Verken Prøysen eller Skjæråsen tok sammenligningen ille opp. De støttet Sandbeck og ga han råd og innspill på veien videre. Den førte til NRK og legendariske Søndagsposten med Otto Nilsen og Erik Bye. I februar 1958 gikk den første Sandbeck-visa ut på eteren med Bjarne Amdals melodi, framført av Alf Prøysen. Og samme år ble Trubaduren fra Åsta presentert med et eget program. Der framførte han Pengegaloppen, skrevet 2 år tidligere, men altså liggende på vent. Det forandret alt. Med ett var Vidar Sandbeck nasjonalkjendis, solgte grammofonplater i store opplag og var ettertraktet på både små og store scener landet rundt. Pengegaloppen ble oversatt til mange språk og gjorde stor lykke, så langt bort som i India. Dagfinn var ute med sin 4. bok om Finnskogens ukronte konge Nita H. Jussi. Kruttgubben og han turnerte og signerte med 8 fulle saler i Universitetets aula i Oslo, som prikken over det hele. Høydepunktet hver kveld var da Dagfinn med stor sjans for det salgbare kom inn på scenen med oljekanna og smurte Jussis sjøllagde kunstige kne. Her er det en likhet til og en ulikhet i all sin uviktighet. Forsto ikke Sandbeck hvilket potensiale som lå i Pengegaloppen, der den lå 2 år i skrivebordsskuffen? Eller ventet han på sjansen til å framføre den selv i et av tidens mest populære og pålyttede radioprogram? I så fall suveren markedsføring. Også Dagfinn ventet. Han møtte Anna Widén
første gang på Haugesetvollen, 7 år før boka ble utgitt. Og hvorfor slapp han bare bruddstykker av den dramatiske historien i en liten artikkel i Østerdalsjul året etter det, så hjem litt i Magasinet for alle, og så et kort kapittel i boka Folk fra skogene i 1970, 2 år altså, før Anna kom. Trodde han ikke at Anna holdt til ei ega bok? Eller hva? Dagfinn og Vidar var ikke bare venner. De samarbeidet om flere radio- og TV-program. Deriblant den spesielt teknisk imponerende direktesendinga fra nyttårsballet på Melgården i Åmot. NRKs aller første i sitt slag. I 1960 slo de to suksessrike herrene Grønnos og Sandbekk pjaltene sammen. I boka Langs bygdeveien viste Dagfinn en ny side av forfatterskapet sitt for et større publikum. 12 korte stubber, skrevet på tilnærmet trysildialekt, var viet historier og minner fra barndommens dal i Sør-Trysil. Her var alvor og skjemt, alt skrevet med respekt og kjærlighet. Hver prosastubb ble fylt opp av et dikt av Vidar over det samme tema. En fin idé som fungerte litt opp og ned. I denne boka viste Dagfinn seg altså fra en mer litterær side. Mens det var journalisten i ham som hadde skrevet om sliter og strever i Femundsmarka, og dessuten fortalt om skiløperen og tryslingen Hallgeir Brendens historie etter OL-gullet i Cortina i Italia i 1956, det var det med Sofia Loren på låret, slapp Dagfinn nå forfatteren i seg til. Det skulle gå mange tiår før det skjedde igjen. Langs bygdeveien ble nemlig en salgsmessig nedtur. Dette var ikke den Grønnose som leserne og kritikerne var blitt kjent med. Og Vidar Sandbekk, han var jo alle høyttalere uansett, med han som telte skjellinga. En figur som for øvrig sies å være modellert etter en litt påholden slektning på Steinvik. Samtidig med bokslippet hadde de to venner en programserie i NRK Radio, bygd på det samme stoffet. God markedsføring og godt planlagt, men altså, boka tok likevel ikke av. Men det gjorde så mange vil huske, fortsatt, Anna i Ødemarka før jul i 1972. Salget i Norge alene passerte 150 000. Boka ble utgitt i 15 land. 30 år senere, i 2008, satte Dagbladet opp ei liste over sakprosabøker, altså blant annet biografier, reiseskildringer og dokumentarer, som har forandret Norge. Anna i Ødemarka er med på den lista. Det er Anna Vidéns stemme som høres i Anna i Ødemarka. Da Dagfinn hadde vunnet hennes fortrolighet, og det var viktig, det var nødvendig, og det er noe som kjennetegner Dagfinn Grønnoset forfatterskap, hans evne til å komme i kontakt med mennesker, få dem til å åpne seg. Det sies at mange har fortalt Dagfinn Grønnoset ting de ikke engang turte å fortelle til seg selv. Men han misbrukte det ikke, derfor ble veldig mye liggende igjen i notatene, kom aldri på trykk, hverken i avisen eller i bøkene. Det var respekt for objektet. Det var ikke utlevering, for Dagfinn fantes det ikke bygdeoriginaler i negativ forstand. Det fantes bare originaler, og det var positivt. Anna bestemte selv hva som skulle med, og hva som skulle utstå. Han forrådte henne ikke. Begge livsveiene til disse store menneskene er prydet av suksess og medgang når det først tok av. Trolig vil noen av Vidar Sandbekks arbeider leve lengst. Raden av 360 vers og viser inneholder mange perler, som fortsatt spilles. Forfatterskapet krones av de 9 barnebøkene og 7 romanene i en selvbiografisk anretning, med elegant skiftende perspektiv fra barnets til den voksnes verden. Jeg sitter med en følelse av at mye av dette stoffet burde ha vært obligatorisk lesning for både barn og voksne, i egoismens og narsissismens tid.
En historie som vi skal runde av med. Den ble ikke tatt med i langs Bygdøveien for 60 år siden. Og den har heller ikke stått på trykk andre steder enn i biografien som jeg hadde gleden og æren av å få skrive i 2010. Det er den om Dagfinns møte med Långa Sverige. Stedet er festlokalet Oddheim på Lutnes en lørdagskveld i juni. Nykonfirmerte Dagfinn Grønose er på dans, og det er også hun som bærer kallenavnet Långa Sverige. En kvinne av lett ubestemmelig alder, lang av vekst, og fra stedet Rørbeksnes er drøy sykkeltur øst for grensa. Og angivelig med ett overordnet mål for turen. Hun skulle ha seg en kar for kvelden. 14-åringen nådde dansepartneren til det utringende brystpartiet, der et stort halssmykke, dasken i ansiktet i valsetakt. Dagfinn må ha overbevist på dansegulvet, for da han etter festens slutt går hjemover på landeveien, hører han lyden som nærmer seg bakfra, av en sykkelpedal som skraper mot en skjev kjedekasse. Wow, wow, wow. Skrapingen kommer nærmere og nærmere, og når ham igjen. Långa Sverige stiger av sykkelen. Uten et ord løsner hun guttens belte. Drar av ham buksene, løfter ham opp på en stabestein, heiser på kjoleskjørtet og får den på plass. Den natta ble en gutt til mann. Da hun hadde fått sitt, løftet hun ham ned, fikk klærne på plass, satte seg på sykkelen og syklet videre mot hjemtraktene, fortsatt uten å ha sagt et ord. Derimot hørtes skrapingen av pedalen mot kjedekassa lenge i den stille sommernatta. Jeg tror han som sto tilbake følte seg mer forundret enn forulempet, sa Rise Grønhose, da hun fortalte meg historien. Og kunne dessuten referere at Dagfinn hadde vært så opptatt av hvordan solnedgangen over Trysilelva hadde lagd gylne reflekser i Långa Sveriges grønne silkekjole.